Det som er viktig å huske på er jo at vindkraft er jo en installasjon man kan ta bort igjen. Og da vil i hvert fall den synlige delen av prosjektet forsvinne. For å illustrere størrelsen har vi plassert turbinene i lag med Nidarosdomen, slik de er planlagt på Solværøyene på Helgelandskysten. Her har hubroen hatt ro i generasjoner. Et referanseområde for hele Europa. Bildet viser likevel bare en del av sanningen. Selve inngrepet i naturen er allerede gjort lenge før første turbin blir reist. Denne naturen ser vi i så fall for siste gang. For inngrepet er ikke bare turbinene. Her kan 30 kilometer med breie veger, 40 fyllinger over sund, 9 bruer, fundament og snuplasser, innta holmer og skjær og plassere den levende naturen på utsida. Når konsesjonstida er over om 25 år, kan noen da demontere kraftanleggene, legge torv over inngrepet og tro at naturen dermed er reparert. For artene som lever her, er ikke naturen bare en kulisse de kan flytte inn og ut av. Hvor mange hundre år skal til for å bygge opp det samspillet som hubroen lever i? Og hvor raskt er det å rive ned?